Hei, Kevin, innifra Valdrefjellet. Kjøper dette her en tidlig morgen, november, regnfull dag. Men en fantastisk dag. Og det er også sånn at jeg snakker med mye folk. Og spesielt folk nå som er inne i det som vi kaller et samlivsbrudd. Og det jeg opplever er at veldig mange sliter med det som vi kaller harme, eller hat, eller frustrasjon overfor hva som har skjedd i. Og dette ser vi uansett i livet, sant? Noen sliter med harme, sinne, frustrasjon over sykdommen som de har, eller problemene som de har hatt, eller barndommen som de har hatt. Men det samme prinsippet gjelder. Og et av disse prinsippene er nettopp at du kan aldri rettferdiggjøre din harme. Du kan aldri rettferdiggjøre den hate, frustrasjon, sinne over på en annen person. For det har seg sånn at det som er så utrolig, det vi ser og erfarer, nå er jeg 46 år, og jeg snakker med tusenvis av mennesker også, men det vi erfarer er at denne harmen, den vil alltid sørge for å skade oss selv. Og det neste er når vi legger ansvaret på de andre, vi sier til de andre at du er ansvarlig for det som skjedde med meg, du er ansvarlig, så mister oss muligheten til nettopp å ta ansvaret selv. Så vi er nødt til å komme til den plassen der vi sier at det som har skjedd i livet mitt, sant, det er jeg ansvarlig for. Er du med? Det er jo først da vi kan gjøre en endring i livet. Når vi forstår at jeg er her på grunn av valget som jeg har tatt, som har ført meg hit. Det er jo da vi tar først 100% ansvar for det som har skjedd oss. Men dette er jo utfordringen å gjøre. Og selvfølgelig, det skjer jo mange ting i universet i livet som ikke oss har kontroll over. Så hvis ikke aner hvorfor det skjedde, som ikke er vår skyld. Da noen ting er jo vår skyld også. Men det er et prinsipp som vi nettopp lærer ifra de spirituelle mesterne. Det er at vi kan aldri rettferdiggjøre vår harme. Og dette ser vi om vi enten ser på Jesus, hva var det han gjorde, eller om vi ser på Buddha, eller om vi ser på Gandhi, hva var det gjorde, eller Nelson Mandela som satt inne i 25 år, helt urettferdig, sant? Han har jo ingen grunn for å sitte der. Han kom ut, og han bespør, sant? Han får spørsmålet, hallo, hvordan har det vært å lidde i fengsel i 25 år? Han sier, jeg har ikke lidd. Jeg har forberedt meg, sier han. Så det betyr at han var jo en av de som virkelig kunne rettferdiggjort det som vi kaller harme. Men vi ser at harmen vil alltid sørge for å skade oss. Det som å bli bitt av en slange når det skjer noen ting i livet, når han forlater deg, når han er utro, når hun gir ditt og datt, eller hva som skjer, så blir vi bitt av slangen, og det skjer oss alle. Men det er aldri slangebitte som rett og slett skader oss. Det er jo giften som vi tillater å gå gjennom kroppen vår. Det er den som da eventuelt skader oss. Og det er jo det vi lærer fra de spirituelle mesterne, dette kunsten er å møte kjærlighet. Altså å være kjærlighet, uansett om noen hater oss, uansett om noen har gjort ditt og datt. Det betyr ikke at vi skal være der og bli skadet, klart vi må trekke oss vekk. Men for vår egen del, så rett og slett, så gir vi slipp på all harme, vi gir slipp på alt hat. Og det som er det unike der, det er at jeg er jo firebarnsfar. Og vi ser jo da på ungene, når spesielt når de er små, sant? Det finnes det ikke harme i deg, det finnes det ikke. Og vi ser da spesielt connection som de kan ha med dyr, hvordan dyr merker hvem er det som har harme eller ikke. Du opplever at sommerfuglene kommer og flyger og setter seg på handen der, sant? Og dette her er veldig, veldig viktig å legge merke til. Til og med jeg som var så heldig å ha bott en del i utlandet og opplevd en del tiggere når vi reiste rundt med ungene mine, så opplevde jeg nettopp at noen ganger så oss at for min del at de ungene var veldig trygge på eventuelt en av tiggerne. Du ser at de kjenner at dette er et godt menneske. Så dette er en viktig ting å forstå, at vi trenger nettopp å gi slipp på all harme, for at det skader oss. Og vi da tar ansvaret selv for vårt eget liv. Det er først da vi kan endre. Yes. Og jeg har en liten historie som jeg har lyst til å fortelle deg. Og denne historien dreier seg om en klasselærer. Og der ser vi hvor stor forskjell vi kan gjøre i folks liv. Så denne læreren var femteklasselærer. Og han hadde en elev som hun hadde en elev som hun sleit enormt med. Han var enormt rampet, han oppførte seg dårlig. Han var en avskyelig unge, som han noen ganger må kalle det. Mens det spesielle er at denne læreren, hun har sin lidenskap nettopp for å så
hjelpe unger, nettopp for å finne ut av hvorfor ungene gjør sånn som de gjør. Så hun tok og snakket, hadde møte med de andre lærerne, og finne ut at det, selvfølgelig at dette barnet har hatt sine utfordringer opp igjennom. Og en av utfordringene var at hun hadde hatt, han hadde hatt en veldig syk mor, og mora døde jo når han gikk i 3. klasse. Og dette forstod jo hun, dette vil påvirke han veldig, veldig, veldig stort. Så det hun gjorde, hun klarte å svare med kjærlighet. En enorm kjærlighet, uansett hva rett og slett som skjedde, så klarte hun å svare med kjærlighet. Og da er det unikt at hun begynte å se en respons allerede på gutten veldig tidlig. Og til jul, så er det noen som gir julegave til lærerne sine. Så har han snurret sammen et lite halskjede som han har lagd med noen steiner, og gitt til henne, og en flaske med en bittelitt parfym oppi. Og det utrolige er jo da at hun tok på seg den parfymen. Og da, den dagen der, så sa gutten at du lukter akkurat sånn som min mor. Og hun ble jo enormt rørt ut av dette der, og hun fortsatte faktisk å bruke parfymen av og til. Og hun så at gutten lyste opp. Og det spesielle er at gutten endret seg da totalt. Han, plutselig så var han en av de bedre elevene, og hun ga jo slipp på han. Men det gikk 4-5 år, så fikk hun et brev der han hadde nå gått ut ifra videregående, så han var en av topp 3 elevene. Han takte henne og sa at fortsatt så er du den beste læreren som jeg noen gang har hatt. Og det gikk 5-6 år til, og da fikk han et brev til, og han sa at nå har han fullført medisinstudien, han har blitt lege, men du skal være sikker på det, at du er fortsatt den beste læreren som jeg noen gang har hatt. Og så spør han henne, han sier at etter faren også dø for et par år siden, men så spør han om at du kan ta plassen som altså faren dø, så spør han da om at du kan ta plassen i begravelsen som mor pleier å ha. Og det jeg tuller med historien, det var ikke begravelse selvfølgelig, faren var død, det var bryllup, han skulle gifte seg, og det var bryllupet nettopp da hun var med på og hadde plassen som mora rett og slett skulle ha. Og hun sørget for å ha på seg den parfymen. Og da ser vi kraften i det, hvordan hun klarte å gjøre en forskjell med å møte den gutten med kjærlighet som var full i hat, som var full i gjerne frustrasjon og utfordringer. Så enormt stor forskjell kan det være når vi da møter hat med kjærlighet, som vi lærer ifra de spirituelle mestrene. Så det var dagens tanke. Stå på videre, lev sterkt, og aldri, aldri gi opp.